Da er jeg så heldig å få med meg Øystein Gilje, som er leder og professor på FIX på Universitetet i Oslo. Velkommen, Øystein. Tusen takk. Du, vi skal snakke litt om sammensatte tekster, eller kanskje som du bruker, multimodale tekster. Hvorfor tror du det har blitt så populært i den norske skolen de siste årene? Det er et godt spørsmål, og jeg tror nok at det med multimodale eller sammensatte tekster er et begrep som noen bruker og føler er veldig naturlig, mens andre føler kanskje at ikke det er et naturlig begrep. Så en lærer vil kanskje tenke, å, lager elevene mine multimodale tekster, mens en annen nettopp vil være opptatt av det, og kanskje også tenke at nå skal jeg ha en oppgave hvor elevene kan vise kompetansen sin ved å sette sammen ulike uttrykksformer, for eksempel skrift, bilde eller lage noe med levende bilder. Så sånn sett så er jo selve begrepet interessant, fordi at det kan få lærere til å se, nå driver vi på multimodal produksjon. Men jeg opplever at det du spør om er egentlig, hva er det som gjør at vi lager en annen måte å vise kompetansen på enn det vi gjorde før? Absolutt. Og jeg tror at det handler om et ganske stort skifte som vi nå kan se ganske tydelig ulik type datamateriale. Nemlig at i veldig mange kommuner, på veldig mange skoler, i veldig mange klasserom, som har gått fra å bringe inn et klassesett med bærbare PC som du løftet ut av en tralle, satt i gang med noe helt spesielt prosjekt som skilte seg fra alt det andre gjorde, og så var man tilbake til en vanlig skole. Nå er det sånn at disse datamaskinene her, disse har elevene med seg i sekken, eller de har med seg nettbrett. Og det de har med seg da, det er en verktøykasse, som er annerledes enn å bare ha med et verktøy som primært har egnet seg til og blitt brukt til å skrive eller regne på et ark. Så du kan si at hvis vi tenker om all programvaren, eller software som vi også kan kalle det, som den nye blyanten, så har altså disse programmene en mulighet til å vise fram verden på ulike måter, enten gjennom den skriften som eleven produserer og som er en slags speilbilde av tenkningen, men det kan også være å hente inn simuleringer, bilder, filmbiter eller andre på en måte visuelle uttrykksformer som på et eller annet vis manifesterer elevens tenkning eller elevens kobling av det de har skrevet til noe de assosierer mer visuelt. Og når verktøyene på en måte finnes i hver eneste datamaskin eller nettbrett, så er det ikke så rart at dette noen kaller sammensatte tekster vokser fram som den nye type elevtekst? Mange har jo erfaring fra at de gikk på skolen selv, og nå er de lærerne. Og dette er jo på en måte en ny uttrykksform, og jeg føler kanskje at mange lærere uttrykker at de synes det er vanskelig å vurdere denne type besvarelser. Og det er egentlig et spørsmål, hva er det de skal vurdere? Hva er det primært? Skal de vurdere prosessen? Skal de vurdere fagligheten? Skal de vurdere produktet? Har du noen tips til lærere i så henseende? Kanskje har jeg det. Et stort prosjekt som jeg leder som heter Multimodale læring og vurderingsformer i den digitale skolen handler jo nettopp om hvordan lærere skal klare å gi gode tilbakemeldinger på nettopp disse tekstene, som ikke bare er at eleven skriver ned hva de har lært, men kan vise det fram på nye og kreative måter. For eksempel kanskje akkurat det vi gjør nå. Vi sitter her og lager en film, og på en måte så lager vi nå et uttrykk for en type kunnskap som jeg forteller om fra et forskningsprosjekt. Men jeg kunne også skrevet det, sånn som jeg for eksempel har gjort i den boka du har liggende her. Der har jeg skrevet om samme prosjektet, men der er det kun i skrift. Så på mange måter så er jo disse produksjonsmidlene også enkle. Så er jo da det store spørsmålet som du spør om. Hvordan skal vi klare å finne ut at eleven har lært noe når de lager disse fancy tingene, eller lager en film? Og da tror jeg det er tre ting som er viktige. Det ene er vurderingsforskriften. Det er ikke bare at vi har digitalisert skolen, men vi har også fått en ny læreplan med en ny forståelse av hva kompetanse er. Og i kompetansebegrepet, knyttet til vurdering, så står det at eleven skal ha mulighet til å vise sin kompetanse på mange ulike og varierte måter. Så det første man kan gjøre er rett og slett å snakke med elevene. Nå skal vi arbeide med dette. Du skal vise hva du har lært. Hva er kriteriene for om det er bra, middels
eller håper å si ikke fullt så godt. Så vurderingskriteriene det ene. Det andre at jeg tror, og dette ser vi ganske godt i alt det datamaterialet vi har fra forskningsprosjektet vårt. Jeg tror at lærere nødt til å sette noen ganske stramme rammer for hvordan produktet skal lages. Jeg så på et prosjekt hvor læreren sa, dere skal kun ha tre slide når du lager en keynote eller en powerpoint eller en explain everything. Da må jo faktisk eleven tenke gjennom, hvis jeg skal presentere noe og snakke samtidig, hva bør være på de tre slidene? Det en helt annen oppgave enn å bare si, jeg bare lager så mange slide du vil. Så altså, det første, snakk om vurderingskriteriene, sett klare rammer, og så det jo da når læreren gir selve tilbakemeldingen etterpå. Da må læreren tenke gjennom, hva det eleven har kommunisert av kunnskapsinnholdet i den kompetansen de skal lære, og hvilke ferdigheter har de fått vist fram, for eksempel skriftlige ferdigheter, digitale ferdigheter, knyttet til det produktet de har laget. Og her vi da inne på måten de grunnleggende ferdighetene knyttet til kompetansemål i fagene, og som alltid skal ses på i lys av den vurderingen vi har i fagene, som nå står mye tydeligere skrevet inn i læreplanen. Når du har spurt disse lærerne om deres bruk av multimodale tekster i undervisningen, hva synes de liksom det vanskeligste å håndtere fra et lærersynspunkt? Er det dette med å hjelpe eleven i produksjonen? Er det å vurdere det? Det å finne hva vurderingskriteriene som du sier? Jeg tror mange lærere etter hvert får en del erfaring med hva slags type produkt du kan få i enden av et lengre prosjektarbeid. Og jo mer klart det for læreren hva slags sluttprodukt de ute etter, eller hvilken form det skal være rundt den måten eleven viser kompetanse, jo enklere tror jeg det å sette i gang et prosjekt. Så når du spør om hva det lærerne egentlig synes vanskeligst, så tror jeg, slik jeg i hvert fall har sett det, at det knyttet til det å se for seg hva det vi ute etter. Og det tror jeg egentlig bare lærere kan bli bedre på ved at de får tid til å sammen diskutere med andre lærere hva det dette handler om. Og da vi selvfølgelig ganske raskt inne på, dette et prosjekt bare i ett fag, eller det et prosjekt i flere fag? Altså kanskje et form for flerfaglig eller tverrfaglig prosjekt. Selv om det ikke det, og selv om det håper bare et fag som teller samfunnsfag eller norsk, så tror jeg det utrolig viktig at man diskuterer med kollegaer, at når man gir elever mulighet til å vise kompetansen på denne måten, med en eller annen type software, som inkluderer ikke bare skrift, men andre uttrykksformer, så må man ha en klar forestilling om hvordan skal det produktet se ut, og hva det som skal telle når vi vurderer. Og det var jeg inne på i sted. Vurderingskriterier, veldig tydelig på det. Man må være tydelig på begrensningen, og når man gir tilbakemelding, hva gir man tilbakemelding på? Jo, kunnskapsinnholdet, ferdighetsbiten, og ikke minst kanskje en helhetlig vurdering om hvordan hele uttrykket fungerer. Når elevene skal lage multimodale tekster, så det jo mye entusiasme og mye kreativitet fra elevenes side, og det synes vi jo bra. Men jeg tenker kanskje at av og til så det en mismatch i forhold til elevenes forventning til dette produktet, som tenker at det å lage en flott film med fine overganger og musik som passer til og sånt noe, at det kanskje det viktigste, mens læreren tenker faglighet. Hvordan kan vi få disse to forventningene om å møtes i et godt samspill? Ja, og det der jo kanskje noe av det som har endret seg, for det at form og innhold, det jo det vi snakker om her. Og når du hadde en blyant i hånda, og du fikk et spørsmål du skulle svare på, så var det jo egentlig bare å formulere ordene så godt i håndskrift, at læreren kunne lese håndskriften. Det var egentlig det eneste kriteriet for form. Så har du plutselig software med masse valgmuligheter, og jeg har jo sett timesvis med videodata med elever som sitter og prøver ut forskjellige ting og går helt lost inn i det der og lager noe veldig kult. Og så, hva var det egentlig oppgaven handlet om? Og jeg tror at det en viss romslighet lærere skal ha for å få lov å glede seg over det å ha skapt noe som i form ser fint ut.
Men jeg tror at man må snakke om de produktene som er veldig fine i form, men som i kunnskapsmessig kanskje egentlig ikke har så mye innhold. Og når man har eksplisitt lagd en samtale om det, nok ganger med elever, så vil de etter hvert skjønne at ok, nå har vi en oppgave. Jeg kan velge å lage masse spennende og gøy, men jeg må faktisk kunne vise hvorfor jeg har gjort de designvalgene, for å kalle det med form. For kanskje kan også designvalgene avspeile at man har en kunnskapsforståelse. Slik at over tid så vil jeg tro at lærere i større og større grad kan vise tydelig at nå skal vi lage et produkt, det har disse vurderingskriteriene, og som jeg var inne på i stad, det har disse begrensningene. Så det betyr at man bør kanskje, på lik linje med at man i akademia alltid har sagt, skriv med New Times Roman 12, linjeavstand 1,5. Det er en veldig klar beskrivelse i en uttrykksform, som vi på en måte har standardisert. På samme måte med multimodale tekster, så kan en lærer si, dere skal gjøre sånn og sånn og sånn, det skal være så mange slag, det skal ta så lang tid, dere skal bruke de og de virkemidlene. Da får man også ideer om hvordan alle disse valgene man har i menyer faktisk er virkemidler, hvor formen kan underbygge innholdet.